etter mye om og med kjettinger og pessimisme I kjettingene, så har jeg faktisk klart å kjøre opp på hytta. Med Volvoen. På føre. Odis og Jon Sverre visste meg den store tilliten de ville ikke være med. De skulle gå. De sa noe good luck I moto kamikaze, og så sendte de meg på min vei. Men det gikk altså bare fint. En av kjettingen løsnet, pisket langs skjermen. Mye støy, mye suksess. Oppdatering. Jon Sverre har glemt nøklene. Og en opptur hjem for å hente I. Han og Odis kommer til å sette bilen her en times tid av kulene. Jon Sverre, du en jævla mos! Odis, noe du vil si til han Jon Sverre? Du en jævla mos! Klokka kvart over fem. Og ifølge fergetabellen vi har, så kommer Jon Sverre tilbake med 7 ferger. Det helt uakseptabelt, så nå vi begynt på Jon Sverre til potetkull og Ørlanes. Og... Ja, han kommer med båten klokka 7, men så skal han dra like sitt. Først kjøre hit, så skal han dra like sitt opp bakken. Så hold 9. Ja. Så vi dritings på Jon Sverre sin. Da det fest I den kåken der borte. I den lille greia der. Det var et nøkkelhold på den også. Det... Da vi har gikk. Ja, vi lager hyttetur. Man tar ikke mer hyttetur enn vi lager selv. Men ja, vi ser jo frem til at Jon Sverre skal ringe og si han ikke kan komme likevel, så vi må kjøre hjem, og så vi full. Og da nødvergeloven I effekt, da tar vi oss inn I hytta som vi må. Vi inne I hytta etter mye om og men. Vi veldig imponert. Og Jon Sverre I bakgrunnen her en nøkkelglemmende premie mos.